Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på East Coast Hills. Beklager, jeg måtte bare flytte litt på meg. Nå har jeg begynt det da, så nå skal vi rett og slett presse dette her som vi hadde sammen sist. Det er hovedegentlig målet på episode i dag, presse og få det bort. Jeg har prøvepresset bare for å se at dette gikk bra, og det gjorde det heldigvis. Og når vi har gjort det, så skal vi se hvor vi har av to episoder, og det blir vel da at vi vil ta litt av dyrestell på slutten. Bare se hvordan huden vår har det. Pressa her tok litt annerledes enn jeg har den på Dusty Cove, fordi at der er det jo at jeg skal bytte manuelt. Men den gangen her nå, så jeg bare setter på automatiske. Det var mest på grunn til at dette her ble slik... Ja, jeg ville bare teste ut for å se om det fungerte. Så det gjorde det, så da skal vi bare fortsette. Jeg tror faktisk det blir ganske mye rumball her. Så det vi skal gjøre da, er rett og slett at vi skal bruke den der vogna vår. Ikke vogna, den der opplukker-saken. Ursus, som da kan bare kjøre og teke med oss bunntaten. Vi tek ikke på oss å kjøre inn dette her, altså. Det blir for mye arbeid. Så vi gjør det på den måten, har jeg tenkt. Så den skal vi opp på butikken og kjøpe noe etterpå. Bare vi blir ferdige med den pressingen her. Og jeg merket det litt med på denne 15 her, for denne her er jo ikke stor i det hele taket. Det er jo egentlig bare en, ja, hva skal jeg si? En liten fjert. Så han var ikke mer enn akkurat påvera, altså til å dra den nære pressa. Så jeg håper dette her skal gå bra, uten at det blir for mye problem. Ja, ellers så håper jeg da at de kan ha hatt en fortreffelig høstferie. Nå er det jo lørdagen i dag, så nå er det at i morgen da, og så er det tilbake satt på skolen. Det skal vel bli greit det med å komme inn at de det vante. Det blir jo... Ferie er jo alltid fint, da. Jeg vet hvordan det er selv, når ferien først står og banker for dør, så... Ja, han føler liksom at han får et litt ekstra boost akkurat da, altså. Så... jeg vet at nok at det er nok sikkert veldig mange som kunne ha tenkt seg at det skulle vært litt lenger. Skal vi se. Jeg får bare få lufta pick-upen litt mens vi driver og flytter oss her. Jeg var ikke helt heldig med hvordan jeg ranket sammen jordet mitt. Irriterer meg pitt litt rann, men det får bare gå. Sånn, skal vi se. Ja, så da er det jo... ja, det er vel egentlig det en kan kalle for sist. Ja, ja, det er jo ikke det. Det er nest siste, men for å si det slik. For ellers så begynner med folk å føle på skolepresset. Men noen om vi har kjørt litt rann, han fungerte bedre enn jeg hadde regnet med, men når han skulle dra pressa tom etter veg, da 15, så var han ikke mer enn akkurat passe happy. Så jeg så nesten før meg at vi måtte lease ut en annen traktor i dag. Så det var nummeret før enn det ble taket inn en jondyr i episoden. Så, men jeg hadde tenkt litt rann på dette der med episode og traktor og slike ting. Så det kan nok hende det kommer en ny en på besøk nå etterpå, når vi skal til å kjøre det to hjulet, bunntaten. Da hadde det vært kjekt å ha en bitte litt mer power å offre på, når den skal kjøre den der vogna etterpå med disse rumballaten i. Men den pressa der altså, jeg kommer ikke over dette her. Det er genialt. Så... jeg beklager det i fremover i fremtiden da, men da er dette her faktisk pressa som kommer til å bli den jeg skal bruke når jeg skal presse. For nå fungerer denne her så fint på PC-en min, han har ikke bydd meg på et eneste problem. Ingen form for lag, ingen verdens ting faktisk. Så denne her har vært knallgod. Så det er for meg verdt mye altså. Så dette her blir bare suverent. Skal vi se. Her må vi rygge litt spesielt. Skal vi få med oss dette der og der? Jeg må prøve å ikke ta den buska der. Sånn.
virkelig krølle den der rumballepressa vår noe fryktelig skakk med en gang, slik at vi liksom har gjennomført det. Ja, det er fint. Fuglelivet er i full gang, hører jeg, ja. Det er kvittra i buskuten her, så det skulle være sist i verden. Åh, vi får dra den litt lenger frem der, slik at vi slipper å måtte hente at den rumballen der inne i skogen der. Ja, det, på sist Big Bud så hadde jo jeg spørsmål til dikken om noen hadde lyst til å være med. Jeg var vel ikke så flink til å informere rundt akkurat denne der episoden. Dette er jo slik jeg kjente å gjøre for å holde nede litt arbeid, jeg tror det, for meg selv. Og det resulterer i til dikken, for det var fryktelig mange som ville være med på dette der. Og da er det jo et par kriterier der, for dette er jo som sagt Big Bud onsdag. Så da trenger du som vil være med, du trenger da å ha lastet inn Big Bud DLC-en. Fordi at, ja, det blir jo å gå inn på Big Bud onsdag. Og jeg skal lage en liste da, med moddaten. Som må være nedlastet og klare for bruk da, når du skal være med på eventuelt dette der. Så jeg synes det bare var kjempeartig da, altså, med at det ble så stort engasjement på det der. Jeg hadde liksom ikke sett før meg at det skulle bli så voldsomt, men Dikka var veldig på dette der. Så jeg skal si ifra hvordan dette her blir. Og så er det dette med portalaten jeg skal ha dette frem på. Jeg har spurt ikke han veldig mye, men jeg har ikke fått noe tilbakesvar på det. Det er ingen som har kommentert på det. Og det er jo dette med om det er det noen av dere som har Twitter? Det har ikke fått noe tilbakemelding på i det hele taket. For det hadde vært litt lettere for meg å kunne visst om jeg kunne lagt ut dermed. Fordi at det, som jeg har sagt, så jeg vet det er flere som ikke har muligheten til å ha slik som Facebook. På grunn til å gjedne litt alder, og kanskje så enkelt at foreldre ikke vil at du skal ha Facebook. Og jeg har sett det mange da som får for Twitter, som, ja, hva skal han kalle det, trøstepremie holdt jeg på å si. Nei, det var dumt sagt da. Men du skjønner hva jeg mener. Og det er jo mange andre med, som det er mange som jeg har lagt merke til, som faktisk på forskjellige grunner har funnet ut at Facebook er tidskrevende, det går for mye tid og slike ting, så det er mange som velger å rett og slett avslutte Facebook-kontoen sin. Så derfor så tenkte jeg på det der i dag. Så denne episoden her, jeg skulle egentlig legge det ut i en annen en, men når jeg satt og redigerte og slike ting, så glemte jeg til det. Men jeg skal legge ut spørsmålsboks her i filmen. Den kommer i høyre hjørne. Så jeg vil gjerne spørre dikken om du vil være så snille og utnytte dikken til den. For da vil jeg se hvor mange som faktisk vil at jeg skal bruke Twitter da, til oppdateringer, legge ut modlister, ja, ikke minst legge ut linker til videoen med da, for det gjør jeg jo hver dag på Facebook. Slik at ja, det er jo mange som faktisk følger med på Facebook som ikke følger med på YouTube. Så det er jo litt for deg da, som ikke følger meg her inne på YouTube, slik at de har muligheten til å kunne få se filmaten. Så ja, nei, nå skal jeg ikke prate mer om dette, men som sagt, jeg kommer til å legge ut den spørsmålsboksen. Svar ja eller nei, for det er veldig fint for meg da å kunne bare få litt tilbakemelding, så jeg vet litt hvordan det ligger. Nå må vi se her nå, jeg synes vi har gjort veldig god framgang. Jeg tror ikke vi har brukt så mye tid, eller jeg skal sjekke noe. Nei. Hiten test og episoder, så har vi faktisk ikke brukt mer enn 10 minutter.
Så da vil det nok gå ganske greit dette her. Jeg tror episoden blir ganske fornuftig oppdelt. Det vil ikke gå for mye tid på kort ting. Serien det strekker seg ut veldig mye mer nå enn si 3-4 minutter, eller maks 5-10. Så kommer jeg til å ta resten offscreen. Bare slik at vi har hatt litt tid til alt det andre jeg har meint med til. Men det er jo ikke så mye da. Jeg sa jo da at dagens episode i dag skulle bestå til dette her mest. Og så er det litt rand og dyrestell. Jeg vet, jeg er veldig, veldig dårlig til å følge med på dyrestellet mitt. Jeg har fått tilbakemeldinger på det i kommentarfeltet og slike ting. At jeg er veldig dårlig til å følge med på kyr. Så, men jeg skal prøve å endre meg på det. Jeg fikk tilbakemelding at ettersom en glemmer til det og slike ting, så kanskje det er greit med sau der det er litt mindre arbeid. Fordi at jeg prøver å ha så fryktelig mye forskjellig ute i videoene mine til forskjellige oppgaver. For jeg vil ha mest mulig til kort da. For å prøve å lage filmaten interessante. Så, men før jeg eventuelt tar en avgjørelse på det, om jeg skal slutte å ha kyr, for jeg er ikke så veldig egentlig gira på det. Men ja, da skal jeg prøve, som sagt, å se om jeg kan forskjerpe meg på det der punktet der. Og faktisk, ja, bli bedre på å stelle dyra. Så derfor så må jeg passe på at enten i starten på episoden, eller i slutten, så må jeg stelle deg. Hvis den ser det behov da. Så vi skal jo se etter det da etterpå, selvsagt. Det er ikke noe vits å begynne med det hvis vi ser at det ikke trengs. Men da skal vi se. Nei, da får Lactus rett ned her. Nå er det at 4 slotter nedover. Det går fort. En 4 ranker da. Det er det jeg heter. Men jeg lurer på det, for å gjøre dette litt alright nå, så jeg tek resten av den pressingen her offscreen, og så kommer jeg at når vi skal begynne å kjøre bort buntaten. Sånn, da er vi i gang at lite problem. Når jeg begynte å skulle bruke den ursusvogna, så fikk jeg opp at rumballaten ikke støtta. Så det resulterte i det at da måtte vi gjøre det slik her da. Så nå har jeg fått, jeg tror, jeg har fått lest opp alle rumballatene, jeg er litt usikker. Jeg har kjørt på som bare rakkeren for å bli ferdig her. Så vi får se hvordan dette her har vært det bare vi får på deg som ligger her, så skal vi ta en liten runde og så se. Som dere ser, så Eliste holdt det på å si, Eliste blir ikke kjøpt en traktor. Jeg vil prøve å bare holde samme rette score på rumballaten som jeg har hatt hiten til. Jeg var veldig fornøyd med stablingen min selv. Jeg fikk T-bøtten ut av at den holdt på dette tå i dag. Ja, det er valmet. Vi skal ta en liten grøvere titt på den etterpå enn valmet. Valtra. Det er så mange valtra-eiger som blir sure når de sier valmet. Jeg har sagt det før, jeg kan sikkert si det en gang til. Valmet og Valtra er jo for så vidt det samme. Så, ja. Folk trenger ikke bli skøte for deg, holdt jeg på å si. Oi, der var det en skikkelig autosave ut og gikk. Han var lang med den å være der. Ja, så da blir det i hvert fall å få lest ferdig resten av disse rumballaten her da. Og en helmbunt av den da, for å være helt ordrett. Og så skal vi få deg bort på gården, og når vi har gjort det, så må vi se, den har vært ikke helt som sku. Jeg har ikke sjekket enda, men den har vært liten, holdt resten. Jeg har ikke sjekket ut enda hvordan det står til med dyr, om de skulle hatt litt stell. Hvis de skal det, så er det jo selvsagt det vi skal gjøre da. Bare slik at de blir ferdige med det nå, og ligger fremfor. Så er det liksom, er det gjort. Ja, det er voldsomt fin denne traktoren der. Jeg hadde egentlig meint meg til å ta inn jondyren. Men så kom jeg på det at, ja, men herregud.
Men hun har jo en jondyr. Den driver jo og surrer og går på Dusty Cole. Jeg har fått veldig mye spørsmål om å ta inn jondyr akkurat på det Let's Playet her. Så da flikkene som har kommentert inn at ta inn jondyr, så sjekk ut på episoden min, den Let's Playen da, den serien ifra Dusty Cove. Der går det jondyr. 62-30, er det det da? Vet ikke hva, nå husker jeg ikke. Men det er i hvert fall en veldig god mod, selvsagt lastet ned ifra modhub. Så der går det jondyr for de kan jondyr-fansene. Det er jo Dusty Cove, er jo, for det som eventuelt ikke har ført med der, så er jo det season mod. Så der er det jo litt mer enn bare sommer og sol, og at den kan være høst inn alt den vil året rundt. Så der er det bare å følge med der med. Nå har vi hatt to som jeg ser, men skal som sagt kjøre opp i en tur til. Jeg er litt usikker på om det er noe jeg kan ha glemt det. Det har vært så mange. Ja, det har vært nesten galt å kjøre her. Det var nummeret før jeg slo på den der autoload-funksjonen. Og bare gunner opp. Men så tenkte jeg da at nei. Det er selv om jeg tek ting offscreen, så liker jeg det der at jeg fortsatt har med den realismen. Fordi at jeg vet med meg selv hvis jeg begynner. Og bli slapp på dette der, slik at jeg har konstant på auto-load og unload og alt dette der off-screen. Så når jeg begynner da å skal spille on-screen, så blir det en tendens til da at jeg dreier meg med den vanen over. Og så, ja, nå satt jeg og pratet og tullet det til for meg selv, så nå klarte jeg å dytte til den. Så da ble det ikke et av topplaget mitt så perfekt som jeg hadde håpet på. Jeg vet ikke hvorfor, men når det kommer til rundball, jeg liker rette linjer. Det er en eller annen slags merkelig uvane jeg har lagt meg til. Men jeg kan kjøre opp igjennom og se først, fordi at hvis det ikke er alt flere nå. Så den siste som ligger nede der, den kan vi bare ta i lasteapparatet her på denne verslefenten. Og så kjører vi på navløser på en til traktoraten. Enkelt og greit, tror jeg. Ja, det ser da ut som jeg kanskje har klart å få med meg alt. Her står fenten og pressa. Der skal jeg egentlig bare få lov til å stå. Vi trenger ikke dra med oss der bortover i dag. Jeg er litt usikker på meg om jeg skal pløye opp at dette gjorde det her og så det opp at. Nå er vi jo ganske gøtt ute på episoder. Men gjør vi det rettig, så kan vi jo et eller annet med kanskje så det her og høste inn da. Før en... Turen det er over sånn. Ja, men dette her ser ut som faktisk at de har hugst alle. Det var overraskende til å være med. Da skal vi rett og slett bare få belme av den der fremme i lasteapparatet. Så tror jeg det er at vi skal kjøre en avløser på fenten her, og så tek vi da å kjøre Valtran selv. Da er det litt rande med dette der med... at vi får brukt denne der når vi først har tatt den inn. Jeg hadde håpet på at denne der hadde ordentlig overload to power, men slik som jeg la merke til når jeg kjørte den, så var den ikke slik. Det var ikke sånn der, ohoi, her var det masse effekt ut og går. Så vi får se. Jeg tenkte ikke over hesteantallet på den hele når jeg tok den, men det kan vi finne ut. Skal vi se... Der. Så må vi bare få gjort dette her fort og gale. Der var det. Nå sitter alle rundballaten på. Som de kan høre, inni her så er det animert lyd. Du kan ta tå på framskjermatten. Her er det vel... legge opp og ned varselblinken. Taklukkere. Du kan faktisk slå tå på vinduesbusseren som du vil selv. Veldig genialt. Samme på bakruta, så er det bare slik inne- og utelyd. Oi, sånn.
Det tar vinduespusseren, det. Skal være der, tror jeg. Ja, det er det. Det var bare denne der femten som står og går bak oss, som driver oss og skjærer innpå, så jeg tenkte ikke i alle land og rike. Men da skal vi jo komme oss av gårde. Vi skal bare kjøre det opp på gården i dag. Jeg tror ikke vi skal begynne å legge det unna enda. Bare få det opp som vi har fått det opp til gården. Jeg er litt usikker på hvor jeg skal legge det, om jeg skal legge det i det skuret som det har alle andre buntatten, eller om jeg skal legge det i annen stand. Men det finner vi da for så vidt ut da. Vi skal se hvor vi ligger best an med plass. Ja, ja. Det var faktisk ikke så galt med poweren. Han drog seg godt opp bakken og det lasset der. Det er tungt, altså. Så han skal ikke skue denne traktoren her på håret. Etter det jeg hører, hvis de kan ha litt lyd på og høre noe. Så er det faktisk animert inn litt turbosus i bakgrunnen. Det er kult da. Det er like med. Turbosus, det er helt knall. Jeg har jo fortelt ikke av det før at jeg er veldig fan til akkurat det. Det er noe av det beste for mine øyre. Hvis det er for eksempel skikkelig oppjassa dieselmotor med turbosus og svartrøyk og slike ting, det er i min verden så er det knall. Analyseren, han kommer etter. Han har ikke veltet en dårlig land. Det er bra. Da skal vi bare kjøre den inn her, tror jeg. Og så skal vi ta et litt overblikk og se om vi trenger noe dyrestell. Sånn. Ikke krasj. Det gikk. Skal vi se. Da skal den få stå der. Tom varselblinken. 18 dører i. Veldig fin mod. Jeg skal vise dikkanen. Jeg skal bare komme meg bak til denne luringen her. Få stoppet til den avløseren. Sånn, skal vi se. Traktoren må ha vært inn her. Ligger den baki her, tror jeg, eller ligger den lenger frem? Her er den. Walter av T-serien. 250 hester tok jeg på den. Helt grei traktor. Jeg synes faktisk han var veldig ordentlig. Generelt den modden der. Men da skal vi se inn på her, og så skal vi gå på animals. Her borte så skal jeg ha, men det går bra denne episode her. Vi kan jo for så vidt. Men så kommer ikke ti er det vi har hatt. Ja, vi kan i hvert fall gi deg vatten. Har vi hatt høy, tror jeg. For hvis vi har hatt høy, så kan vi ta og gi deg det. Nå skal vi bare ta den og sette fra oss denne rumballen. For da er det i hvert fall veldig enkelt og greit det da. Å bare gi deg litt vatten og høy, hvis den har. Ta tånda dere der, så kan vi fylle vatten hver gang. Gjør vi det som nummer 1 oppgave med. Her sto det, det lødde meg. Ja, det lødde der, det lette ikke i sted. Jeg ser den. Det går litt i sur med hvor den plasserer alt utstyret sitt den, men når vi har litt å ta til, så er det ikke så farlig. Der var det nesten tomt, så da får vi bare kjøre over vegen. Der må lage du svasspunkt, og så bare få fylt den opp. Rydding hos deg her, det teker ikke noe tå i dag. Jeg tenkte som så at på neste episode, så skal vi begynne med dyrestell ifra morgenen til. Vi gjør det slik, enkelt og greit. Første som skjer, oppmøte i fjøset, gå over i sammen om hva vi trenger å gjøre, utbedre det som trengs, rydde, før enn vi starter dagens oppgave. Hvis det er mye å gjøre, mye som må kjøres inn, så kommer vi til å ta en del offscreen. Men er det veldig lettvint og enkelt alt egentlig, så da tekner det selvsagt rubbel og beta onscreen da. Men det er kun hvis alt ligger lettvint og greit til. Men jeg lurer på hvor jeg setter den stålen inne der, den.
den forvognen da. Hvis ikke så må vi fylle den med litt rann, men det skal jo være lettvint og greit da. Skal ikke by på så veldig store problemer. Da ja, vil dere ikke ha mer enn dette der, men det er helt innenfor. Da ligger vi i hvert fall godt an når det gjelder vatten. Og det er jo ingenting som er bedre enn det. Denne her skal vi bare huke til her. Sånn. Skal vi finne den forvognen vi er i gang. For hvis det er slik at den er litt fullast. Jeg tror ikke vi får tid til det på dagens episode da, altså, men jeg mener pluss at den der ikke ble helt 110% tom. Neida, her har vi gras, haha. Dette var bra. Nå i dag så gjorde ingenting med slow bee-packen vår. Det er litt grunn til det. Jeg ville at denne episoden her skulle handle enkelt og greit om bare å få i sammen dette der. Som jeg nå har gjort. For det er litt viktig å egentlig holde styr på det med. Bare var det nok for 6 dager. Det er bra. Så nå har vi i hvert fall fått gjort det jeg synes er viktig. Så da neste episode så starter vi med dyr. Rydder, fôrer, styrer det vi trenger å gjøre på det med hos kyr og sau. Og så skal vi fortsette med den der slow bee-packen vår. Og da blir det å begynne å kjøre disse der... Hva er det jeg drar med da? Ja, jeg drar med regulert til den. Da blir det også å kjøre disse der bee-kubuten, få plasser til deg. Jeg vet det ble litt sent på jeg startet med dette der, men hovedgrunnen til at jeg gjorde det var for å kunne lure inn noen andre oppgaver slik dan og vann. Det er ikke noe slik at vi skal satse stort på den slow bee-packen her. For hadde vi skulle ha gjort det, så hadde jeg kommet til å begynne mye tidligere. Men jeg fikk veldig mye tilbakemeldinger på den slow bee-packen om ditt og datt. Folk hadde veldig mye spørsmål rundt den. Så jeg har bestemt meg for det. At det på neste Let's Play som kommer. Når vi blir ferdige her på East Coast Hills, jeg har ikke bestemt meg for hvor vi skal inn enda. Jeg er ikke... Altså, jeg har tanker, men ikke noe mer enn det. Men da skal vi starte opp med den slow bee-packen. Ifra starten til. Da jeg tror vi kommer til å kjøre det lett på den Let's Play enda, at vi kjører slow bee og sau. Så er vi ferdige med det. På den Let's Play. Bare for å ha den slow bean inn, for da skal vi kjøre alle punkt. Vi skal ha den der... Nei du, forresten, da lyt med ha litt dyr. Med lyt ha litt kyr. Men vi trenger ikke så mange. Men for den mjølka, så trenger vi kyr. Så da blir det nok kanskje bare slow bean og kyr da. Kun de to. Og så skal vi selvsagt unne årene, få selt alt det andre. Og så skal vi kjøre den fullt ut. Med salgspunkt og... Ja, hele den der sulamitten. Det tror jeg kan bli veldig ordentlig. Da har vi litt skogsarbeid, ikke sant? For at vi må jo ha timmer for å lage ting. Så får vi kyr, silo, fôr, alt det der, slik som normalt. Så ja, jeg tror det skal bli veldig ordentlig. Så da har de en liten smakebit på, så de kan tygge på. God som blir neste Let's Play etter her på East Coast Hills. Jeg tror det blir bra. Jeg begynner å glede meg. Jeg ser frem til den oppstarten der. Nå er det jo ikke hatt mer enn 9 episoder her på East Coast Hills. Nei, det er det ikke. 9 episoder, nei. Det er det jo ikke. Det er jo ikke hatt mer enn 8? 7 episoder? Du, dæven. Ja, det er vilt. Så, ja, slik er det. Det går så alt for fort, som jeg sier. Det er helt innenfor. Så da vet jeg ikke av det. Men da, nå skal jeg ikke sitte og prate mer, for nå begynte jeg å tenke på alt for mye rart, så jeg begynte egentlig bare å sitte og si og æ. Så det. Nei, men da så oss vi tilbake satt på søndagsmods i morgen. Så oss vi selvsagt tilbake satt på Dusty Cove på mandagen. Der har jo snøen lagt seg, og vi skal ta litt snø, og vi skal dille og dalle litt der på gårdaten vår. Og så er det tilbake satt her på